har jo skikkelig lyst til å få representere Norge, sånn, hvis man tenker, tør å tenke så langt. Og vi vil jo gjerne være med så lenge vi kan. Jeg kjenner skikkelig masse sommerfugler i magen. Jeg gjør det. Jeg har også sommerfugler i magen. Små reinsdyrskalver som hopper inn. Ja, det er det vi har. Ja. Men de er med oss. De hjelper oss. Marianne Penta og Mikkel Gaup. Pages. Turn pages, keep on going, but I never switch places.